København 1905. Nordmennene har valgt prins Karl til Norges konge, og han har tatt navnet Håkon. Den hvitkledte kronprins Olav, 2,5 år gammel, blir båret ombord i Dannebrog, som setter kursen for Norge. Kristiania i gråkaldt vintervær tar imot kronprins Olav, som får kjøre sammen med sine foreldre i åpen vogn. Etter 3 års krigsskole ble kronprins Olav i 1924 uteksaminert som nummer 4 av sitt kull, og som premierløytnant skal han tjenestegjøre på Elvegårdsmoen ved Narvik. Han studerte senere statsforfatning og sosialøkonomi i Oxford, og under kongens utenlandsreise i 1926 fungerte han for første gang som kronprinsregent. Stockholm 1929. Kronprins Olav er kommet for å hente sin brud, prinsesse Märtha. Etter vielsen i Vår Frelsers kirke 21. mars 1929, kjører de nygifte til slottet, der titusener hilser kronprinsparet. Med hurtigruteskipet prinsesse Ragnhild går ferden til kystbyer i Nord-Norge våren 1934. Og så bærer det i susende fart innover Finnmarksvidda. Kronprins Olav og kronprinsesse Märtha styrer selv pulken. Prinsessen Ragnhild og Astrid får en lillebror, og kronprins Olav en arvtaker ved prins Haralds fødsel 21. februar 1937. På randen av en ny verdenskrig ble kronprins Olav kjent med den store presidenten, som spådde vårt slektledd et stevnemøte med skjebnen. Kronprinsparet knytter vennskapsbånd med Eleanor og Franklin Roosevelt, og med det store amerikanske demokrati fra Atlanterhavet til Stillehavet. Tyskland overfaller Norge 9. april 1940. 7. juni 1940. Kongen og kronprinsen reiser til Storbritannia. 1. juli 1944 ble kronprins Olav kalt til aktiv tjeneste som forsvarssjef i spissen for det norske overkommando som har sitt sete i London. Også hjemmestyrkene står under hans kommando. Vi vet at en dag skal vi nå hjem. Disse kronprinsens ord går i oppfyllelse. Bare 5 dager etter den tyske kapitulasjonen kommer forsvarssjefen hjem. Han kjenner sitt land og sitt folk. Han har levet sammen med oss alle i krig og fred. Han er ett med Norges framtid.